Morgen, morgen. Da var vi jaggu meg tilbake på studio nok en gang. Vi skal begynne å male litt i dag til et par verk som skal til åpning av Galleri Duer. Gutta Krutt har laget galleri, og det er bra folk, så jeg skal stille opp med noen verk til de. Det er ikke bare det, for det er ikke hvem som helst som får lov å selge kunsten min. Egentlig så var jo planen å strekke opp noen av lerretene vi malte på Fuerteventura, men vi har bestilt blindrammer til de, og de har ikke kommet ennå, de blindrammene. Så da må vi bare lage noe nytt. Jævla typisk. Men det er ikke så gærent godt for noe, bort fra at jeg er blitt forkjølet av å spise Pinex da. Men det må bare til her. Hvis det ikke gjør litt vondt, så er det ikke bra kunst, er det ikke det? Jeg har to illsinte kamphunder som står bak her, en som skal være maleassistent og en som skal filme. Det er ikke så gærent. Du kommer ikke lenger enn hvor gode folk de er rundt deg. Nei, det var dårlig gjort, jeg faen. Du kommer ikke langt uten et par sinte kamphunder, er det noe som heter? Det heter det. Jo! What? Det er en hobo som prøver å bryte seg inn i bilen min. Hva skjer da, kompis? Hva skjer? What's up? Alt bra? Du må være forsiktig med lakken på bilen min da. Takk. Han var hyggelig, han der. Man henger et syltynt tråd. Du fucker ikke med andre folk sine biler. Da kan du fort ende opp med en Colombian necktie. Det må bli sånn forskjellige baner og streker og sånn på den. Men da prøver du å lage noen med fatty, tror jeg. Og den kan vi teste. Jeg tror det blir en kul strek med den. Ja, det tror jeg også. Hvorfor blir den kulere enn andre da? For den har vinkel. Så har jeg en idé til en jævlig teit sånn board som jeg vil på å lage på en av de der. Hvem av karakterene i Harry Potter vil du være, Felix? Hermione Granger? Vet du faen. Sirius Snape. Sirius Snake? Snape, var det ikke han heter? Jeg vet ikke. Sirius Black? Nei, det vet jeg ikke. Jeg ville vært ugla, Hedvig. Ja. Stått og glant på folk i luka. Faen, hvor stygg det er. Ok, vi setter i gang. Skal du ta deg litt grappa før i dette trappa i Villa Charlotte, din gamle rotte. Litt på kanten her, er du snill? Jeg tar på med alle, ass. Ja. I Norge, i utlandet så går det greit. En butikkvarm pils og en iskald kult kommer langt med det. Jævlig lett. Her er vi akkurat nå har vi ingen av delen. Vi har tomme for kult. Og pils? Nei, vi har en pils. Og den er ikke butikkvarm engang. Den er iskald. Men den får vi jo ikke drukket, fordi da blir jo eventuelt den andre som ikke får Sjalu? veldig sjalu. Nei, jeg skal ta med seg med det. Det blir for useriøs, rett og slett. Vi er på arbeid, tross alt. Levi, vil du prøve tryllestaven? Men kanskje tatt bare to farger som møtes. Den blir fin, den. Med blå og rød er jo veldig bra sammen. Rødt er yndlingsfargen til Caravaggio. Caravaggio er en italiensk kunstmaler som er kanskje den kunstneren som jeg sammenligner meg selv mest med. Han var kalt for en Tidenes pøbel. The Tuggish Renaissance painter. Hva heter det hvor du legger sånne terninger med... Dominos? Den har spilt en typ Dominos eller noe sånt der, et trivielt spill. Så jeg kranglet jo hvem som egentlig vant, og så endte jeg opp at de tok en sverdkamp, og så stævde han andre. Duel to the death. Han var visst skikkelig gangster, skjelte ut folk over en lav sko.
Caravaggio. Ikke spill dominos med Nico, for å si det. Ikke lur meg i spill, prøv å lure meg i spill. Neida, jeg lar jo egentlig alt gå, stort sett. Ja. Helt til nok er nok. Ok, så nå er vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi har 10 forskjellige farger som skal fade en slags veldig varmrosa til blå. Det her er fargen, så når du blander de to, så blir det den fargen. Jeg skulle ikke tro det egentlig. Den ser mørkere ut enn den. Den blir litt sånn grayish nyanse. Men vi skal da gjøre det mesterstykket og fade alle disse fargene så smooth som overhodet mulig det lar seg gjøre. Og det er derfor vi kjører varmrosa, for det harmonerer med den bakgrunnsfargen her som skal skinne gjennom noen steder. Det er alltid så deilig å se blå og oransje sammen. New York Knicks. Jeg husker første gang jeg så deg male sånn, Nico. Ja, med rulle. Jeg var sånn sjokka av at Du ikke brukte pensel? ja, at dere brukte rulle. Man får en sånn kul struktur ut av det, liksom. Og det er sånn der, når moderne når kunstner skal stå og male kunst i 2023, da, så er det sånn der, det er ikke noe vits å stå og bruke gamle hestehårpensler fordi Leonardo da Vinci brukte. Hadde du gitt Leonardo da Vinci en rulle, så hadde han digget det, grunnet alle bildene sine med det, og malt bakgrunnen sin med det. Kanskje han malt hele bildet med rulle, ikke sant? Han synes det var fett. Kanskje faktisk Mona Lisa er malt med rulle, bare så ingen vet det. Rått, ass. Det er gøy. Så det her er altså det Leo gjør når han kjeder seg mens jeg og Felix måler bakgrunner og venter på at malingen skal tørke. Og Felix setter på italienske svisker og går inn i det emosjonelle hjørnet. Fra når han var tipsy på grappa nede i Italia der med en senioritas i hver armkrok. Villa Faraldi for alltid. Det er en novelle Felix har skrevet i 6 deler. Og den er meget grov. Kunne blitt lagt ut på sexnoveller.no. Hvorfor virker ikke den varmevifta lenger, da? Nei, den har jeg på vei ut ganske lenge. Aha! Aha! Vi har et problem. Sånn går det når du låner vårt studio. Folk henger etter ledningen til varmevifta di og bare, jeg er helt cowboy. Og vi legger en husk av varmeovnen til Nico, det er tilfelle han skal tørke maleriet på natta. Vi har jo ikke egentlig tid til å sette på en ny kontakt på den varmeovnen, har vi det? Nei, det var det da. Det lukter ikke bare litt brent av den der, da. Ikke tenk på det, Levi. Levi, slutt å tenke på det. 14 running wild out in the street. Skate decks, Wu-Tang, and the M&B. Everybody's got a Mickey in the sagged out jeans, puffing smoke like a fiend. He's chasing dreams. Mama was alone at the rental home. Daddy was as cold as the northern pole. Everybody's got their pills on the bathroom. Det er et svært guttestrekkebilde. Det er trykket i masse layers, så det stikker ut. Jeg vet ikke. Det koster 20 000 å trykke per stykke eller noe. Faen sjukt. Det her er Magnus, ikke tredjepart av duer. Jeg trodde du skulle si noe helt annet. Magnus og Maki og Servos har laget det galleriet her. De er jo kunstnere selv, men de har laget et galleri som tar mindre kutt enn det vanlige galleriet tar andre kunstnere. Så skal de kjøre en svær utstillingsåpning her på fredag. Fått med masse venner, meg blant annet, som skal stille litt kunst her. Så blir det fest, er det ikke det? Jo, nå har vi holdt på i snart et år å pusse opp. Det så helt jævlig ut her når vi tok over det. Hei, Maki! Gutta, hva skjer? Ja, hva skjer da? Har du handlet planter? Det ser veldig fint ut. Ja, så er det jo nedhold da. Her er 2 etasjer. Ok, Felix. Magnus sier at vi må lage en skulptur, eller ta med en skulptur eller noe som skal stå her. Jeg tenkte egentlig en sånn der abstrakt kaktus. Ja, det var dritfett. Med masse farger som bare står der. Ja, det var helt rått. Den er doable å lage på en dag. Det Hva var... er den nisjen her? Kan man velge mellom nisje, eller
Egentlig der er bare for vi skal ha et sted, vi skal ha Nintendo Switchen og TV-en inni. Så kan man bare ta den ned, så kan man game Nintendo på kvelden. Perfekt. Ja. Se på den matta. Det kan du legge Ja, så i starten så tenkte vi jo å ha her, så snakket vi om at vi hadde lyst til å åpne liksom galleri slash kafé slash bar. Men så tenkte vi, faen, det blir jævlig mye stress. Så da ble det galleri først, og så leter vi bare etter et nytt tomt lokal og lager en bar i nærheten her, da, så vi har begge deler. Ja, det hadde vært fett. Ja. Det er dritkult, jeg ble stolt av det. Det var så fint, jeg gleder meg til det fredag. Vi har slitt faen meg med det da, med pilsleveranse. Vi har jo snakket med 5 forskjellige leverandører liksom, og alle er bare sånn, skjer ikke. Vi må jo ha drikke.